Ok. Hei! Jeg tenkte å starte vloggen min dagen før dagen. I dag er det kickoff. I dag er det birthday kickoff. Nå skal vi spise på stedet som heter Catch. Jeg tror det er veldig fint. Så jeg kommer til å ha bursdag klokken 12, så det blir gøy. Men i morgen skal vi gjøre litt mer gøy da, så jeg tenkte bare å begynne nå, og så skal jeg ta dere med nå og hele dagen i morgen. Det er første vloggen min fra LA, så jeg må jo selvfølgelig filme når jeg har bursdag. This is my... makeup. Ja, men vi prater altså. Ha det. Nå er vi på Catch, og vi har bestilt mat, jeg har bestilt pasta, for jeg har prøvd å ta dritlenge nå. Men nå fikk vi akkurat et forrett, så jeg skal make. Så det er blomkål, og det er veldig godt. Bare spis. Let me show you. Oi, se det, ja. Ja da. Ja, oi, se det. Var det godt? Var det godt? Er det blomkål? Nei, det er ikke blomkål. Å, har du prøvd så godt? Jeg kunne ønske dere visste hvor godt det var. Nei, nå skal vi spise litt videre, så snakker vi til henne. Ok, denne shoten her fikk jeg, eller vi, av de guttene der borte. Jeg dør. Ok, da har vi akkurat vært på Catch! Happy birthday! Thank you! Klokken er 12 nå, så nå er det min bursdag! Jeg synes det er så gøy å ha bursdag, det er bare et eller annet... You know with the attention? Eller, ja, jeg liker oppmerksomhet, ikke sant? Nå er det bildetid her. Det er så fint her, faktisk. Jeg skal vise, vent litt. Se, så nydelig. Men vi skal ikke ut i kveld. Vi skal på Universal Studios i morgen, så vi er nødt til å være opplagt. Men i morgen blir det... Så, come follow me on my birthday journey. You don't have birthday, why are you saying that? It's not your birthday. Hello, it's my birthday! Happy birthday to you. Happy birthday. Nå er vi litt sent ut av døren, men sånn er det. As always, men det er fortsatt tidlig. Vi er bare en halv time for sent ut døren, så det går fint. Så vi bare shopper oss ut. Vi skal på Universal Studios. Jeg gleder meg faktisk sykt mye. Gjør jeg. Senere i kveld så har vi... reservasjon på The Nice Guy, tror jeg det heter. Heter det The Nice Guy? Ja, The Nice Guy. Det er et celebrity restaurant. Så det er litt gøy. Og så senere så skal vi nok ut forbi. Jo, her kommer Sofie og jeg inn i bildet. Hello. It's me. Lyset. Ja, ja. Nei, men vi må bare løpe ut døren. Så vi snakkes når vi er på Universal. Bye! And we're here! Yes! Universal Studios! Nå skal vi gå og kjøpe oss inngang. Eller så holdt det på seg. Hvor gøy er dette da? Fun!
her da. Nå vi på Harry Potter World, eller Harry Potter World. Og se, der bagasjen og det der toget. Personlig så har jeg faktisk ikke sett alle Harry Potter-filmene. Jeg har sett noen, men jeg vet jo hva det går i, så det er jo gøy å se selv om da. Her er det famous Butterbeer. Hva er det for noe? Jeg vet ikke, det er sånn de drikker i Harry Potter hele tiden, som Butterbeer. Fint det her! Og den musikken i bakgrunnen, altså, så... Oh my god, den må jeg godt se på. Her må vi inn! Isabelle, sorry, du kan ikke. Ok, dette er så kult faktisk. Shit! Bildene snakker. Oh my god. I tell you, but I tell all young boys and girls who pass through Hogwarts. Yay! Dette er så gøy, ha det! Vi var nettopp på den sykeste sånn her, jeg vet ikke berg- og dalbanen, men det var sånn inni og det så ut som du fløy. Nei, jeg klarer ikke å beskrive det, men det var faktisk sykt kult. Vi er ekspress, så vi går forbi alle denne køen her. Ser dere, vi går forbi alle disse. Så det var faktisk, ja, det var sykt verdt det faktisk. Sånn at vi slipper å stå så lenge i kø, og det var veldig varmt i dag, så... Jeg var så sykt på adrenalin, for det var dødsgøy. Så nå skal vi på noe annet, så... Bli med! Å, så der ute! Det er flaks at vi har sånn express, for denne ride vi tok nå var sånn 10 sekunder med helvete, liksom. Men tenk folk står faktisk i en time i kø for å sitte på en karusell i 10 sekunder, liksom. Wow. Der ser du det. Der ser du det. Så er det. Så er jeg lol. Jeg tror jeg fikk blackout. Jeg hater dette. Jeg dør. Ok, vi var nettopp på The Walking Dead. Og det kom sånn zombier. Jeg får ikke puste. Ok, dette er helt sykt. Best birthday ever, dette er så gøy. Jeg koser meg så mye. Nei, nå har jeg vondt i magen. Og hjertet. Vi må jo prøve alt, og da må vi prøve hver gang for hånd da. Nå er vi på vei ned til Lower Atlant for å ta Transformers. Så... Åh, jeg husker ikke hva det andre var. Åh, jeg vil ha churros. Åh, det må jeg kjøpe. Mmm, habba habba. I'm wet. Off my sweat. Oh, are you sweating? Vlogging, vlog life. Vlogger, are you a vlogger? Is you? Nå skal vi inn på Transformers. 3D, oh my god, that's so... Fun! Stay hydrated. Oi. Sorry. Ja. Og så om det må spi. It's my birthday. Nå skal vi på Transformers ride. Jeg håper det er sånn som den Harry Potter-greien, for det var sykt gøy. Vi satt inn i sånne greier, og du følte det bare fløy rundt, og det var sånn der... Nei, jeg klarer ikke å forklare det. Jeg skal prøve å putte inn video på telefonen, for jeg fikk ikke finne til kameraet mitt. Men jeg må kanskje legge ned kameraet nå, så vi er på det. Hey! Ready for a ride? Ready? Let's go, huh? Ready? Det er veldig gøy, tror jeg. Er det veldig gøy?
left. He's after the Vi kjører igjen VIP. We are so famous. Vi, yes. Er du klar? Oi, Olga. Work it. Herregud. Folk må jo tro vi er gal. Vi er gal. Ja, vi er det. Jeg tisser meg ut allerede. Det er bare å legge ned. Klapper de når de kommer ut for at de overlevde da? Altså, de klapper når de kommer ned. Er det så gala? Jeg tisser meg ut! God, then taco, nom. I need that taco in my room. Dette er Springfield, ikke det det? Ja. Simpson, Springfield. Ooh, ja, Springfield, ja, stemmer. Se, jeg fikk en churro, Nina. Thank you, ok. Churro er så godt, eller churros. Er dritgodt, vet du ikke? Ok, det er litt vanskelig å forklare hva det er, men jeg tror det er liksom det på en måte sånn pastry-deig-typ som er fritert, og dette her er rullet i sukker og kanel, som det skal smake. Vanligvis så pleier man å dype det i sjokolade også, men... Original, den er veldig god. Godt, sant? Bare spis, vi deler hele den. Nå er vi fikset og klar til The Nice Guy. Vi skal ut og feire slutten av bursdagen min, og jeg har hatt en veldig fin dag så langt. Ja, jeg er dritsulten. Jeg begynte liksom å spise 3 dager gammel ris. Jeg var så sulten, det gjorde du også. Ja. Spiste litt av din ris. Gjorde du det? Ja. Hva faen, hadde jeg så lite igjen? Jeg tok ikke så mye. Nei, men jeg tok bare bittelitt, og så tok jeg litt av Sofie sin. Ja. Faen, så kjærlig. Jeg tenkte ikke vel å ha noe sett, og så gikk det ikke, jeg skal bare hente drissen din, jeg bare... Jeg får ikke noe sett, så jeg ser at jeg har tatt. Jeg fikk ris i gave, takk! Så nå sitter vi sin Uberen. I smell you girls perfume all the way back. Oh, that's a good sign. Thank you. Var det kompliment eller ikke? Nei, det var liksom det. Jeg tok ikke sånn kompliment. Dette var den teigeste Uber-sjåføren, men nå er vi her 20 minutter for sen. Ja. Vi var nettopp på Nice Guy. Jeg er ikke imponert, skal aldri dra der igjen. Maten var god, det var han. Men servicen var dårlig. Drikken var grusom. Vi prates ikke senere. That will not be good. Jo, vi prater senere. Jeg har ikke tatt kamera. Nina tar kamera når jeg ligger der. I got you. Med Taco Bell i munnen. Neida, men vi skal ha det kjekt nå. Jeg gleder meg. Det blir bra det. Hva var det du gjør på dette? Vi prates. Hei, nå er vi hjemme. Sofie tok meg med på California Donuts for å avslutte kvelden, for hun har alltid skrattet så sykt mye av de donutsene, så tenkte jeg, nå er det på tide å smake dem. Det har vært en ok kveld, men ja, må selvfølgelig avslutte det med som donuts, så jeg må bare åpne dem, skal vi se. Ok, se her. Vi er på disse da,
Og så ser vi på pandan. Oh my god, that's cute. Jeg har hatt en veldig fin bursdag, så jeg håper dere likte vloggen min. Jeg har endelig klart å avslutte vloggen. Vil du være med å avslutte vloggen?